Nå er det et skikkelig sunnmørsvær for tida, med regn og snø og sludd og sol om hverandre. Det er 2 grader og det er 15 grader, men allikevel så kan vi begynne å forberede oss på en ny sommer. Og blir det som i fjor, så blir det en skikkelig bobilbonanza og en skikkelig bobilturisme rundt omkring i landet vårt. Vi har fått høre at her er det en, rundt hjørnet her, så er det en premiere på en ny bobil og et nytt konsept. Frank, du har pakket det inn godt her, ser jeg. Ja, kommer dere nå, ja, skal se på det her. Vi vet jo om at han finnes da, vet du, så det er like før premiere. Er du spent? Ja, veldig spent, men jeg er så kry over at vi er første forhandleren i Norge som får lov å vise det her, for det er et helt ny bybil-konsept. Fantastisk bil, den er 6 meter lang, 2,10 brei, og så er det et hav av plass inn. Hvis vi lover ikke å fortelle det til noen, får vi se den da. Ja, egentlig så skal han vises på lørdagen, men vi skal gjøre det spesielt for dere her, så skal vi få se. Kan du øve det på avduking også da? Her skal det være en avdukning nå på lørdag på et nytt mobilkonsept, bybobil, som skal være veldig spesiell, og nå er vi litt spesielt. Har du vært raus med duken, Frank? Vi tar ikke på noe her. Ja, det her er en challengerbil. Med første øyekast så ser det ut som en krympa bobil. Men når du kommer inn i bilen, så skulle du aldri tro at det er en så kompakt bil. Nei, det må vi få se. Ta ikke ditt ord på det, jeg vil se det. Ja, det er så. Hva kommer du å se, Frank? Jeg sier takk for det, Frank. Det, han gikk inn i en liten bil, men det her ser atskillig mye større ut. Ja, du, det er helt fantastisk. Se her. Her kan 7 personer lett sitte rundt bordet og kose. Det er jo bare helt fantastisk hele greia. Få så mye plass i en tradisjonell bybobil på 6 meter, det er unikt, rett og slett. Hvorfor dukker dette her opp nå? Er det salget av mange bybobiler, som du sier, som har utløst et annet behov, eller hva er årsaken? Jeg tror nok det at mange ønsker kompakte biler. Flere og flere vil kanskje ha det, men samtidig så kan det være litt knøbelt og trangt i en tradisjonell bybobil. Her har de gjort det beste Challenger som de kan gjøre. De har laget en bobilløsning innvendig i en kompakt bybobil. Og det er jo helt unikt, den plassen her. Det vil dere se når dere kikker rundt. Både toalett, dusjrom, skapplass, kjøkken. Det er som en vanlig bobil. En skikkelig ingeniørjobb som ligger bak herfra. Ja, det vil jeg si. Og så er det jo design da. Franskmenn er jo litt flink på det, og det har de virkelig fått det her. Mange smarte, gode løsninger, face to face som det kalles. Du har enkeltseter som du tar opp, som Challenger er kanskje best i klassen på. Du har et skikkelig stort kjøleskap i en bybobil, ofte med dem mindre. Stort skap, rett og slett en unik bil. Frank, er en bybobil beregnet på byfolk som skal på bobilferie, eller en bil som er beregnet på bobiltur til byen? Sånn som det har vært, så kanskje man har bodd kortere tid i en bybobil. Det er dem som bor lenge dem også. Men her har du plass og komfort til å kunne være langt på tur. Kos deg. Du har all den bekvemmeligheten. Om du skal være dritvær, så har du god plass å sitte inne her, uten at den skal gå hverandre på nerven. Du har toppkomfort i en kompakt bil. Du kommer frem overalt. Du kan parkere på en vanlig parkeringsplass, 6 meter, hvor som helst. Det er det trange smug, gata, plasser du gjerne vil utforske på fjell eller hvor som helst, eller i byer, så kommer du frem, og du kan parkere hvor du vil. Det er ikke bildet herifra, men har vi nok bobilparkering, nok bobilplasser i området vårt, så vi kan nyte det nærmeste området, før vi begynner å legge på turer til Lofoten og andre plasser? Bobilen kan du ha med deg overalt i det. Det er jo perle på perle her i Møre og Romsdal. Fra kyst og hav til fjell og fjord. Jeg tror de har blitt mye bedre enn hva det har vært. Og det har vært en utvikling fordi at flere og flere velger den ferieformen. Men samtidig så er det flere og flere som ønsker å bygge ut plasser, tror jeg. Og sånn at man kan få de bekvemmelighetene som bobilfolk gjerne ønsker. Med tømming av avfallsvann og toalettanker og sånne ting. Strøm. Du selger det inn godt, du, Frank. De legger igjen pengene sine i distriktet vårt, og det er bra. Men nå er vi her inne i en bil. Vi har fått sett litt inne i bilen, men jeg lurer meg på, Frank. Er det noe bagasjerom her? Er det noe plass ute? Lasterom på en sånn bil blir begrenset. Utvendig lasterom. Vi har et utvendig lasterom hvor du får inn 2 stoler, bord, kabel og kjøreklosser, det som er nødvendig. Men innvendig her så har du mye skapplass.
som gjør at du må kanskje tenke litt annerledes i forhold til den store bobilen, der du pelmer alt bak i lasterommet. Det gjør du ikke her. Her har du litt system og legger ting på plass. Men her får du med deg alt du trenger på en, som når du skal på en bobiltur. Fiskestenger og hva som helst, men du må pakke litt annerledes. Vær litt smart. Fantastisk. Du skal ha avdukning her nå på lørdagen. Blir det med Jan Isar og grillpølse og duskedame og full pakke? Vi gleder oss veldig til å kunne vise folket den konseptet bobil som dette er. Han er ikke leveringsklar før i oktober-november i år. Han er ikke produsert enda, og vi er veldig stolt av å få være den første i Norge som får lov å vise det her. Bilen, det er jo den vi har fokus på nå den gangen her, for å vise at det faktisk er mulig. Og vi gleder oss, vi har masse andre gode tilbud, og det skal bli stemning og tralala her hele lørdagen.